Her vet du, Vegard. Nå er vi på Galjeberg i Oslo. Her bodde Torbjørn Egner. Okay. I andre etasje der. Det passer jo kjempefint, for vi skal møte en fyr som holder på med rollespill. Han heter Gustav Holberg, og ja, hva skal vi si? Han er en liten sprettenkar som løper rundt i skogen og spiller litt sånn rollespill. Det er en rar ting å holde på med. Det er en veldig rar ting. Det kan bli... Men det synes vi er veldig gøy. Ja. Det er en ringeklokke der. Oi, se her. God dag. Hei, det er Gustav. Ja, nei. Hei, det er Gustav. Hei, Bård. Stod du rett bak døren, eller? Ja, jeg hørte dere. Du åpnet med en gang. Ja, rundt her, så... Ja. Liksom, kom inn da. Takk skal du ha. Men hva er det rollespill går ut på? Kort fortalt. Ja. Så er det improvisert teater. Men forskjellen til teater er at man ikke har publikum. Hvor lenge holder du på da, om gangen? Hva er det lengste du har holdt på? Lengste jeg har holdt på er vel 7 dager, og da er det 24 timer i denne. Men er det mest nerds, eller er det... Nei. Det er alt mulig slags folk. Er du en nerd? Nei. Nei. Hva holder du på med ellers? Andre hobbies? Andre hobbyer? Musikk? Moana Jago. Og så jobber jeg som eventyrforteller. Gjør du det? Ja. Men du, så. Kan vi se noe eventyr? Ja, jeg tenkte jeg skulle ta og fortelle dere et litt eventyr. Ja. Nå som vi skal jo lage en live. Så da tenkte jeg at jeg skal fortelle et eventyr i forbindelse med det. Det var en gang 3 brødre. De het Per, Pål og Espen. Så de tenkte, ja, vi får dra til kongen. Ja, jobb, jobb. Jeg? Ja, ja, man gjør det du. Wow! Ho-ho-ho-ho! Tok tak i scepteret og løp av gårde til kongen. Så han fikk prinsessa og halve kongeriket. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret nesten ute. For resten skal dere ordne på. Vi skal fortsette eventyret. Vi skal fortsette eventyret. Ja, for... Er du helt sikker på det? Helt ferdig. Nå står vi utenfor huset til Gustav, og vi har fått nøye opplæring i rollespillet som vi skal ta del i. Vi skal finne oss en skog. Gjerne et bål. Og sette i gang. Mm. Og du er? Per. Jeg er Pål. Oskefisen! Og du kommer deg ut her. Er du klar? Ja. Har dere kostymer? Ja. Ja, vi har kjøpt. Ja. I bilen. I bilen? I jernhesten. I jernhestene? Ja. Ja, men det er bra. Da er vi på Ola Nær. Ja. Er det det hete stedet Ola Nær? Stedet heter Ola Nær. Uff, et puss i navn, men vi skal i hvert fall spille et rollespill borti her da. Ja, ja borti der. Du har med kostyme, sant? Jeg har med kostyme her. Jeg tror kanskje ditt kostyme er bedre enn vårt. Den da? Hva er det for noe? Prince Charming. Jeg skal være Prince Charming. Det er jo helt gøtt da. Look at my fence. I meant a face. Look at my fence. Har vi altså funnet oss 2 ridderkostymer og litt våpen og en hjelm? Ikke 2 ridderkostymer. 1 ridderkostyme. Og en Prince Charming. Og gjett hvem som skal være hvem? The one with the greatest fence. The one with the fence. Det er dritbra. Er dette dumt, liksom? Nei! Ja, altså, jeg vet ikke om Per og Pål trenger sverd og klubbe, men klubbe passer kanskje bedre. Klubbe er i hvert fall Prince Charming sin. Så gjør jeg sånn. Mm. Ah, et sånn dyrekatt, ja. Der begynte det å bli gøy. Sjokolade bare. Jeg vil ha siktet på penis. Sånn. Ekstremt... Sette jeg skulle ha denne på gode gøy. Bitch. Jo, Ja. Du hørtes ikke helt overbevist på den. Er Per veldig liksom... Per er litt bling-bling, han skjønner du. Da må vi tenke på gangen da. Jeg har gangen min som laddegangen. Jeg holdt det jo. Laddegangen er veldig bra. Jeg er litt der på... bling-bling-gangen. My name is Per. And this is my brother, Poe, and my little brother, Espen Oskefis. Herved, er klar vi spiller på? Start it! Nei, nei, nei. Dere setter dere ned. Kameraet rettes mot døra, så kommer jeg gående igjen. Ok. Så starter dere med en gang. Faen, jeg vet ikke, hva skal jeg gjøre da? Ja, men nå har vi begynt, da. Ja, jeg skjønner det. Det er jo Oskar. Åh, Poul! Jeg fryser sånn. Kanskje fordi du har for lite...
klær på deg. Hold nå godt kjeften på deg. Har du hørt at oskefisen har blitt gift med prinsessen? Nei, jeg tror ikke vi skulle vite det enda. Å nei. Det er en sånn hemmelighet. Ok. Ja. Og sånn opp farten av oskefis! Hallo, brutaren. Hallo! Jeg må jo ladde litt, da. Er ikke det vits å stresse? Ja, kom igjen da! Jeg skynder meg, ser du ikke det? Det er bortskjemte dritt. Vi sliter med tålmodigheten min. Hva er det? For er dere så sure? Ikke sure. Jeg kommer jo med gode nyheter og... Er det sant? Litt av hvert, jeg. Fortell! Nei! Jeg har fått meg prinsesse. Er det sant? Nei. Jo, er det vel? Det er du ikke. Så er det gifteringen og greier, jo. Det er bare en fake giftering. Nei. Den er min. Du kan ikke ta prinsessa mi. Nå er det jeg som tar den ringen. Nei. Oskefis! Nei! Paul, gi henne og cut him some slack her da. Pan! Du kan ikke slå ned din egen bror. Eller du kan jo egentlig det, for det var en jævlig fin ring. Du må ta av hele hånden. Ring of Mordor. Jeg skal ta av hånden hans, jeg. Ok, are you ready? Hva er det du driver med? Kjær hånden. Ok, og en, to, og... Yes! Du må ta en sånn... Kvi deg, oskefjort! Du, her er en fjellvipe. Her er en fjellvipe. Let go! Det er en fjellvipe. Bare spis den. Fortell meg så! Så nå kjenner du ingenting lenger. Fortell meg så, hvor denne prinsessen din bor. Bor jo hos kongen, da. Ja, nå tar jeg på med din hånd. Og kongen vil snart se hvem som har gifteringen på. Veldig gøy da, men vi hadde kanskje litt for lite definerte mål. Ja. Jeg hadde den også, den fikk jeg ikke brukt. Det er stille effekter, for meg akkurat det. Takk for oss. Tusen takk for oss. Det var veldig hyggelig å møte deg. Hyggelig. Dette må vi gjøre ofte. Ja, vi tar det neste liv. Tusen takk. Ha det. Er det godt nå, eller? Fy faen, de er dårlige liver, ass. De gutta der, hvis de spør om å bli med på noe av mine greier. Nei, ass. You gotta think about it. Role play. Think about your children and your family and your family. Come on. What are you doing? Satt dere med noen massasjing! Tusen hjertelig takk for oss, det var jævlig gøy å være med på det. Kjempegøy. Tusen takk for oss. Hyggelig å møte dere. I like måte. Kanskje vi ses på en live en gang? Ja, kanskje det. Ha det bra. Oskeladen og fisen. Oskefis! Det var oskefisen. Det var sterkt. Det var sterkt. Jeg synes det var... En utrolig trivelig fyr, som sannelig fikk oss til å svinge på klubber. Absolutt. Og det er vel det viktigste. Gustav. Oskefisen. Au!